Bak meg så er det ikke ungdomshuset på Fleinvær, og her skal vi på lørdagskafé! En brus? Hvilken brus vil du ha? Cola? Ja, så er det du som er sjef? Nei, jeg er utskremt medarbeider. Men akkurat i dag så kan du vel si det at jeg er sjef. Hvem er det som driver ungdomskafé? Ja, det er ungdomslaget. Hva er ungdomslaget? Ja, det er en forening hvor du må være over 70 år for å være med. Det er derfor vi kalles ungdomslag. Ja, vi vil ikke gå i barndommen igjen. Hva heter den lille jenta? Linnea. Var det godt med is? Hva er det du spiser her i dag? Her skal jeg ha geitost og blåbærsyltetøy oppe på en vaffel. Her på ungdomshuset har vi vår egen utedo. Den har Are Andreassen pynta. Se her på disse veggene. Kunsten er trykket på dorull. Ja, ja, flere. Hvorfor pyntet du doen på Fleinvær? Hvorfor har jeg pyntet doen på Fleinvær? Jeg har ikke pyntet doen på Fleinvær. Det er jo en utstilling. Spør han om han har vært på doen. Har du vært på doen? Ja, flere ganger. Kommer tilbake hvert år. Hva synes du om han? Det var veldig flott. Det er en helt spesiell opplevelse å sitte på galleri og gjøre viktig papirarbeid. Hva gjør du her på lørdagskaféen? Nå koser vi oss med nystekte vafler og kaffe. Ja, det er godt det. Ja, det er vi hver lørdag når vi er i Fleinvær, så må vi på kaféen.